strømmet i enorme mengder til Birkebeineren skistadion, uansett hvilken distanse det var, uansett hvilke forhåpninger det var realistisk å stille til de norske utøverne. Slik var det også på 5 kilometer for kvinner, der slaget igjen sto mellom Russland og Italia. Og Manuela Di Centa på vei mot mål vil få klar bestetid, men spørsmålet er, holder det til seier? Ja, hva sier tiden til Jegorova ute på 1,9 er vi også spente på. Og til Inger Helén ikke minst, men Di Centa får nok medalje, ser det ut til i alle fall, men hvor godt blir det? Jegorova har passert på ledertid på 5,50 der ute. Og i det går Di Centa i mål på 14,28, 30,9 sekunder bedre enn Ordina. Det var god norsk laginnsats, og Anita Moen tok den litt vonde fjerdeplassen. Bare 3,4 sekunder fra bronse. Distansen dannet utgangspunktet for jaktstarten 2 dager etterpå, og vinner var det aldri tvil om hvem som ville bli. Og Jegorova i noen kolossale kliv. Jubov betyr jo kjærlighet, ifølge Steinfeld da, og ifølge russisk språk, og det er ikke tvil om at hun sikkert er veldig glad i Lillehammer og omgivelsene etter det hun gjør her nå. Vi er altså slått på 15 Frida av Manuela, men nå blir det motsatt. Og så går Ljubov Jegorova sammen med Nagaykina. Men Jegorova har da minuttet bedre tid selvfølgelig. Og her ser vi den olympiske mester på 5 kilometer, som er utgangspunkt for 10 kilometer jaktstart senere i uken. Ljubov Jegorova får sluttid 14,08,8. 19,5 sekunder bedre enn Di Centa. Gull til Jegorova, sølv til Di Centa, mens den finske veteranen Maria-Lisa Kirvesniemi tok bronsen.